I Alver så vi tre kommuner som skal slå sammen. Det Radøy, Meland og Lindås. Vi ser det at på mange områder, selv der som vi har felles IKT-systemer, så er det til dels store forskjeller i arbeidsprosessene som vi benytter for å løse ellers like oppgaver. Det har gjort at det er et behov for å kunne både kartlegge arbeidsprosessene sånn som det er i dag, og etablere nye arbeidsprosesser. Og da har vi prøvd å utvikle et verktøy som er raskt og enkelt å lære og enkelt å ta i bruk innenfor den tidsperioden som vi har i forhold til hvor tid kommunene skal slå sammen. Det finnes ulike verktøy i forhold til å kartlegge arbeidsprosesser. Det som var viktig for oss var at det måtte være en enkel metode så vi kunne ta i bruk raskt og så også ga resultater nok så fort, sånn at vi skulle greie å bli ferdig. Da har vi valgt å utvikle vår egen måte å gjøre det på. Da har det vært viktig for oss å involvere de som faktisk skal bruke metoden, sånn at vi får tilpasset det til det behovet som er. Det ser vi også har vært veldig vellykka i forhold til at det har sikret et godt eierskap hos de som skal bruke verktøyet. Og de har etterspurt det heller enn å føle at dette er et verktøy som de er blitt pålagt å bruke. Det er viktig for oss å nå målene som politikerne har sagt i intensjonsavtalen for hva vi skal oppnå med sammenslåingen til Alver kommune. Skal vi greie å nå de målene, så må vi jobbe godt med kontinuerlig forbedring, ikke bare inn mot Alver kommune, men også inn i Alver kommune. Da er det at vi har tatt i bruk arbeidsverktøy en viktig start på den prosessen.